Da på vei til Drammen. Første oxygen-øving på 11 år. Skal vi snart møte Kjetil? Det blir kul. Det Kjetil, jo! Ha det, da. Okay. Thank you.
fantastisk. Det er som skjer nå, Espen. Lock up, ja, men jeg har ikke hender.
Ja, men... Nei, jeg pynta seg, da. Du har hørt denne vitsen om... Pynta seg. Hallo! Hva er det faren som dreit og sånn? Hva er det folk på nyheten kan forvente seg? Det blir show. Show? Det blir show. Det blir show. Hva kan folk på nyheten forvente seg? At det sitter. Da må du synge med, folkens. Opp til hendene. Og så rister du løs. Oh yeah! Rister løs. Sugar!
sigaretter.